Vi vet at maskinen din har jobbet hardt hele sesongen. Så la oss sørge for at den klar til innsats når det gjelder som mest. SmartCheck en gratis, omfattende kontroll av Massey Ferguson-traktorer som 5 år eller eldre, utført av din lokale forhandler. Alle de viktigste delene av maskinen din sjekkes av en Massey Ferguson-opplært mekaniker uten kostnad. Vi gjennomfører en 2-timers sjekk og gir deg en feil- og tilstandsrapport som viser mulig eller eventuelt nødvendig reparasjonsarbeid. Hvis rapporten ikke viser noen problemer, kan du være trygg på at maskinen din i topp stand. Du velger selv om du ønsker å bestille eventuelle reparasjoner vi anbefaler. Bruk SmartCheck til å redusere risikoen for driftsstans og unødvendig nedetid. Vi bruker vår ekspertise til å sørge for at traktoren din klar til å yte maksimalt neste sesong. SmartCheck. Bestill hos ditt lokale Eiksenter i dag.